og velkommen til 21 nyttene. Den amerikanske presidenten Lyndon B. Johnson har sendt ut soldater til Vietnam for å hindre kommunismen i å spre seg. Og det er ikke bare opprørerne som blir rammet av krigen, men også de sivile. No! Don't do it! Why not? You hurt innocent people! No, I hurt communism! Vi vil oppdatere saken. Åh, så fryktelig. De får som de fortjener. Hold kjøpt av kvinne. Hei, og velkommen til Startpunkt med Frida Marie Knudsen. Vi har funnet en elefant! Etter mange års søking etter olje i Nordsjøen har Norge endelig funnet et gigantisk oljefelt. Nå kan vi forvente mer eksport og større inntekter til landet vårt. Norge fikk mange spørsmål fra utenlandske selskaper om å utvinne olje i Nordsjøen. Men den norske regjeringen var redde for å miste kontrollen. Et problem var også at Norge manglet kunnskapen om oljeutvinning. Så, hvordan løse problemstillingen? Jo, altså. For at de utenlandske selskapene skulle få utvinne olje i Norge, måtte de dele funnene sine med oss og bruke norske selskaper når de trengte utstyr. Og dette var starten på Norges oljeeventyr. Vi avbryter sendingen med en fortreffelig nyhet. Den amerikanske astronauten Neil Armstrong tar sine første skritt på månen i dette øyeblikk. Vi setter direkte over. One small step for a man. One giant leap. God kveld, og velkommen til 21 nyhetene. To år etter at USA begynte å trekke seg ut av Vietnam, har kommunistene erobret hele landet. Flere millioner sivile har dødd under denne krigen, sammen med 68 000 amerikanere. Ser du hva en del verden fører til? Dette er kun deres feil! Peace and love. Det har blitt slått fast at Arne Treholt har avslørt norske militære og politiske hemmeligheter til Sovjetunionen. Han er dømt til 20 års fengsel. Gorbatsjov er blitt ny statsleder i Sovjetunionen og har innført slagordet glasnost, som er en helt ny kurs i det kommunistiske landet. Glasnost handler både om at folket skal få si sin mening mer fritt i landet, og å senke spenningen mellom Sovjet og USA. Kom igjen, sett meg! Livet mitt var ikke komplett før jeg fikk Opel Luksus. Åh, Wilbur da! Vil du også Opel Luksus? Etter alle årene i kald kamp mot USA har Sovjetunionen ikke råd til å fortsette våpenkappløpet lenger. Derfor har Gorbatsjov tatt initiativ til et møte med den amerikanske presidenten Ronald Reagan om nedrustningen. De har nå underskrevet en kontrakt som sier at de skal avskaffe alle landbaserte mellomdistanseraketter. Etter at Ungarn åpnet grensene mot vest, og med mye press fra Øst-Tyskland, har kommunistregjeringen måttet åpne grensen mot Vest-Tyskland. Berlinmuren er nå
revet. Regjeringen i Øst-Tyskland har blitt enige med regjeringen i Vest-Tyskland om å slå de to statene sammen til et samlet Tyskland. Flere av Sovjetrepublikkene har begynt å kreve nasjonalt selvstyre. Gorbatsjov har nå trukket seg som Sovjetunionens leder. Og Sovjetunionen er nå oppløst.